Hvordan kan vi gjøre Norge mer innovativt? Under Teknoport 2015 så er det Innovasjon Norge selv som har invitert til debatt for å finne svaret. Og det mangler ikke på forslag. Jeg synes de skal ha tidligfasestøtte og gi støtte til entreprenører, også før man har startet enkeltmannsforetak eller aksjeselskap. Null byråkrati, små summer som gjør at man som student, som entreprenør, kan få teste ut markedet. Vi må sette ekstreme ambisjonsnivåer, hva vi ønsker å oppnå med forskningen. Og det må være jeg synes det skal være ekstrem på ressurseffektivitet. Det finnes en kjempemulighet til å koble ungdommen med energi og ut-av-boksen-tenking, med eldre hvis det er noe saft igjen i dem, med nettverk og erfaring. Og hvorfor kan vi ikke tilrettelegge for gründerskap der vi kobler ungdom og pensjonister? Det er altså å sette til side et innovasjonsfond, som et samlet storting slutter seg opp, likt sånn som handlingsregelen, enda hellere enn handlingsregelen, hvor det offentlige Norge går ut med spennstige prosjekter. Så en dag så sitter Jonas Gahr Støre sammen med Erna Solberg, ringer til Elon Musk, sier vi putter 50 milliarder på bordet for å få den første hyperloopen mellom alle de norske byene. Hele verden kommer til å se på oss. Alle kommer til å komme og vil jobbe med det, og når vi har gjort det, da har vi løst miljøproblemet med transport innenlands. Vi har, hva mer har vi gjort? Altså, vi har bygd kompetanse, så vi kan eksportere ut. Men kanskje det aller viktigste, vi har også sagt til den etterfølgende generasjon, at det går an å få til umulige ting. Hæ? Hva er du med på det, eller? Og så har vi hatt det gøy underveis. Ja, så har vi hatt det gøy underveis. Vi er knallgod på forskning, og så får ikke det her til å bli næringsutvikling. Det er fantastisk masse ideer, mange muligheter som kunne ha blitt tatt videre hvis det hadde vært penger til å gjøre det, for å si det enkelt og greit.